Kan jeg spørre deg om noe? Er det riktig at kvinner har stemmerett? Naboen ser på meg med smale øyne over hekken. Hallo? Takk, sier jeg, og går videre til Kiwi for å kjøpe middag til ungene og meg. Er det riktig at kvinner får lov å stemme ved valg? Spør jeg kassedamen i det jeg pakker kjøttdeigen min ned i en hvit og grønn pose. Hæ? Stemmerett for kvinner, er du for eller mot? Hun bare rister på hodet og forteller at jeg skylder 154 kroner. Før jeg legger meg den kvelden, lurer jeg på om jeg skal legge spørsmålet ut på Facebook-profilen min. Men jeg tør ikke. Man vil jo ikke virke helt idiot heller. I 1884 var Gina Krog med på å stifte Norsk Kvinnesaksforening. 1884 er et hav av tid siden. Det tilhører historien. Det er så lenge siden at det ikke angår oss lenger. Men det angår oss jo. Vi er ikke født i et vakuum. Ikke jeg. Ikke naboen min, ikke dama i kassa på Kiwi, og ikke du heller. Vi er født på et bestemt punkt i historien. Noe har vært her før oss. Noe kommer etter oss. Alt henger sammen med alt. Vi er dominobrikker som faller og faller. Vi blir fortida for de som kommer etterpå. Hva slags fortid skal vi legge igjen? Gina Krog ser rar og gammeldags ut på bildene jeg har sett av henne. Svarte kjoler snurpa sammen i halsen. Hatter med fjær. Men den historien hun la igjen til oss ble så stor og viktig at vi tar den som en selvfølge. Norsk Kvinnesaksforening, senere tidsskriftet Nylende, og så Kvinnelig Stemmerettsforening. Kvinnelig stemmerett. Det er en bra fortid å ta med seg inn i fremtiden.